Tror det passer veldig godt at alle helgen ligger på høsten i starten av november. Den tiden hvor på en måte der bladene faller, liv ebber ut. Og det jo en tid for å minnes de som har gått bort. Det også en tid for å glede seg over hva de brakte inn i våre liv. Vi vet at når han skrev sitt rekviem, så hadde han både mistet en datter, sitt eneste barn. Han hadde mistet også erkebiskopen som hadde ansatt ham, og som han var veldig knyttet til. Så dette et stykke som skrevet i litt sånn febril, kreativ tilstand. Ganske krevende å synge, både når man går fra sats til sats med temposkifter og få den riktige energien og det riktige uttrykket. Det jo datidens popmusikk dette her, og det føles som det var en svært inspirert komponist som lagde den musikken. Solistkor og ensemble Allegria så dedikerte og så til stede. Og så jeg ganske så sikker på at den gleden og den intensiteten og det alvoret som i den musikken, at det kommer gjennom og smitter ut.